for Marquesa. Filmer du det? Ja, jeg filmer nå, vet du. Det ikke bildet? Nei, det filmer. Jeg sitter og avgår og leser. Halloween. La Cinia. Ja, hvem var dette? Ja, ja. Ikke sant? Her er vi jo i Spanien. Ja, Per Ellingsen. Hal Per, how are you? Yeah, very nice. And Mr. Bracken? And Mr. Bracken? How are you, Mr. Bracken? Are you okay? Si om rømme da. Dårlig. Her på Villa Martin, det var jo ikke så gærent dette her. Oddvar, hvordan er det? Det var veldig bra. Per, ja. Vi har... Det er fint her, da. Det er papegøyer i trærne og alt i orden. Dette er stasøl her, da. Det er så fint. Er det noe papp? Ja, det er pappegøyer i barn her, da. Vi på La Finca.